Står du stille, blir du skutt. For dette var noe jeg egentlig lærte da jeg jobbet i New York, for IBM. Det var i 1981. Jeg husker jeg spurte en av mine sjefer, hva gjør dere hvis Apple eller Compaq lykkes? Og da så sjefen min på meg, så sa han, Hans, if one of these companies should ever succeed, we will find our biggest steamroller and roll all over them. Problemet var selvfølgelig at hverken Apple eller Compaq kjørte dampveivals. De kjørte Ferrari. I fremtiden det ikke de store som spiser de små. Det de raske som spiser de trege. Mange ledere livredde for å gjøre feil. De funderer, de utreder og de diskuterer. I mellomtiden løper konkurrentene fra dem. Står du stille, blir du skutt.